Hei, jeg heter Tore Littleré Rydgren og sitter i Norges Jeger- og Fiskeforbund sitt sportsfiskeutvalg. I dag så skal vi kikke litt på hvordan vi fisker med tørrflue nedstrøms, og hvordan presentasjonskast kan hjelpe oss å presentere flua på en god måte. Noen ganger så har vi behov for å presentere tørrfluer nedstrøms og fiske oss ned mot en fisk. Det kan være en veldig effektiv måte å presentere på hvis fisken er sky. Hvis du har et litt skrått nedstrømskast, så kan du få flua til å drive inn først innover fisken. Fisker du rett nedstrøms, så må du huske på at da kommer fluelina etterpå, og du vil sannsynligvis bare få en sjans. Flyt av lina over fisken vil ofte skremme fisken, og gjøre at den ikke vil være med å leke noe mer etterpå. Men når vi skal kaste nedstrøms, så er det viktig at vi prøver å presentere flua på en sånn måte at det ser troverdig ut. Det vil si at tørrflua sitter rolig opp på overflata uten å stripe eller bli dratt i av fortommen. Da blir ofte fisken mistenksom og har ikke veldig lyst til å komme opp og ta. Så da har vi noen valgmuligheter nedstrøms. Vi kan lage slakk på forskjellige måter. Ene metoden, kanskje det aller enkleste, er noe som vi kaller et serpentinkast. Hvor vi kaster omtrent den lengden vi ønsker ned til fisken, stopper slanga høyt, slår slangtoppen fra side til side, og lander fluesnøret med store buktninger ned på vannet. Da vil flua kunne flyte nedover, og vi vil også kunne mende ut og gi ut mer line for å flyte et langt flyt ned mot fisken, og forhåpentligvis at den tar. Neste mulighet vi har er et pilekast, et haukast på norsk, som vi også kan bruke oppstrøms. Da gjør vi mye av det samme, men lav linehastighet. Så legger vi siste bakslengen litt lavt, og framslengen høyt, drar stangtoppen ned, og du ser at flua lander ytterst, men med mye slakk mellom stangtoppen og flua. Her kan vi også mende ut, gi ut line, og flyte flua fint nedover mot fisken. Helt den tar.